Hallo, i dag skal jeg vise dere hvordan du får store, sterke og robuste tomatplanter. Det handler veldig mye om vekstlys, altså generelt lys til planten, og lave temperaturer. Jeg dyrker jo i loftstuen, og der er det mellom 15 til 18 grader, og det er ideelt for planten. Blir det for varmt, så vil de vokse veldig fort. Veldig mye, og blir det for lite lys, så vil de også strekke seg etter lyset. Resultatet da er svake og tynne planter, men bli med meg og se hvordan jeg har gjort det med min løsning. Nå er vi kommet her så plantene mine er, og de står da i en billig bokhylle, og de har da billig benkbelysning, og det har jeg kjøpt på Biltema eller Clas Ohlson eller noe sånt. Til litt over 100 kroner, kjemperimelig, veldig effektivt lys. Derfor ingen dyre plantelys. Så henger lyset rett over planten, og det betyr at her har vi maksimum 15 cm med lys rett over, og da får du rett og slett sånne solide og tykke planter, og det er jo det vi vil ha. Basilikum som har forvillet seg inni en annen chiliplante, men det er nok greit. Tomater, disse står jo egentlig ganske tett. Da er det på tide å potte om. Disse her, 1, 2, 3, 4 i hver sin potte. Så her folkens blir det mye tomat. Og har du sådd for eksempel tomatplantene i sånne jordbriketter, så ser du røttene vokse igjennom. Det betyr at da er det egentlig bare å plante hele denne kuppen med jord rett i en ny potte med jord etter hvert. Og da slår de røtter og blir flotte planter. Så har jeg jo en liten hemmelighet. Når jeg dyrker eller forkultiverer tomater, chili eller paprika, så bruker jeg noe som heter Epsom-salt. Epsom-saltet er egentlig ikke et gjødsel, men et hjelpemiddel for at plantene kan ta opp jorden, altså næringen i jorden, opp til 5 ganger bedre. Og det resulterer i generelt sett større og sterkere planter. Og her ser dere hvordan jeg doserer med Epsom-salt. Jeg bare strøer litt ut og litt fordeler en teskje på alle plantene. Og det gjør ingenting om det kommer Epsom-salt på for eksempel bladene. Det er bare positivt det. Altså, jeg må jo si at dette her er jo en fantastisk tomatplante. Og de er så sterke, så robuste og kommer til å gi en fantastisk avling. Så nå vet dere jo de tre viktige tingene med forkultivering, så lykke til med plantinger, så ses vi.